Hei, kjære deg. Er du 15 år? 14, 15, 16 år? Du står overfor et valg. Du skal velge hva du skal gå på videregående, og du skal tenke på fremtiden din. Hva skal jeg gå etter jeg har gått på videregående? Skal jeg gå på høyskole? Skal jeg gå på universitet? Hva skal jeg? Hvis du usikker på det, så du på rett sted. Jeg selv var veldig usikker på hva jeg skulle velge. Jeg visste jo at vi skulle velge ut fra hva vi, hva slags interesser vi hadde, og hva, hvor jeg kunne tenke meg å gjøre det bra. Men jeg var super usikker, og etter ungdomsskolen så hadde jeg egentlig bare lyst på et friår, fordi jeg var så lei skolen, og jeg hadde ganske store problemer med meg selv. Da. Altså, det var mye i livet mitt som ikke var på plass, og det var en veldig stor faktor til at jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre. For å ikke lage denne videoen her for lang, så skal jeg dele den innsikten som jeg tenkte jeg måtte bringe videre til deg. Fordi det kommer an på hva slags ambisjoner du allerede har nå, selvfølgelig. Men jeg vil bare, at vi skal lære oss allerede nå å være litt kritisk. Vet du hvem en av verdens rikeste, mest suksessfulle menn er? Elon Musk. Ja, som har Tesla blant annet. Han har flere firmaer som han driver, og vet du hva han sier? Han skal ansette nye folk. Han anser folk som har gått på university som ikke skolerte mennesker. Han sier at hvis du har droppet ut av universitetet og begynt med noe annet du har allerede finspisset deg på, så er han mye mer interessert i å ansette deg. Han drar det til og med så langt og sier at du lærer egentlig ingenting på universitetet. Og nå kan det komme masse sånne oi, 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 hallo, liksom alle må på gå på skolen, altså, vi må jo lære og sånn. Men det er ikke sant. Det er ikke sant. Han sier videre også at du kan lære deg nesten hva som helst du ønsker å lære deg i den verden vi lever i nå, nesten helt gratis. Og det har han rett i. La oss si at du har lyst til å bli kjempegod på å dyrke planter. Det vrimler av informasjon. Har du lyst til å bli kjempegod på data? Det vrimler av informasjon. Helt gratis på YouTube. Mange andre steder. Og det her er et poeng, for hvis du er usikker på hva du skal gjøre nå, ikke tro at det er en sånn gitt greie at alle må gå på skolen for å få seg en utdannelse, for å få seg en bra jobb, for å få et bra liv. Vet du hva jeg mener? Jeg mener at det skolesystemet som det er lagt opp nå til dags, det er designet for å skape ansatte. Og hør litt etter nå. Det er designet for å skape ansatte, altså arbeidstagere. Du blir skolert i en viss skill, for eksempel. Da. Jeg gikk på høyskolen og tok bachelor i sykepleie. Og jeg ble da skolert til å lære sykepleie og jobbe som sykepleier. Jeg ble en ansatt. Så tenker du kanskje at ja, men hvis jeg går på høyskole og lærer meg å ta lederutdannelse, så kan jeg bli en leder, så kan jeg ansette folk. Ja, det kan du. Vet du hva Elon Musk sier til deg? Han sier at det er å, hva slags ord var den brukt da? Jo, det er å jukse seg frem til en ledertittel, for han sier at du har ikke det skillsettet, det mindsettet, den erfaringen som trengs for å lede på en god måte. Hvis du bare har lest teori til å bli en leder, altså, eller business manager for eksempel, så er det akkurat som du har tatt snarveien inn for å komme deg opp på en høy plass. Han sier videre at måten du kan bli en god entreprenør på, eller en god leder, er å begynne i et firma som du vet du kan oppgradere deg i, altså, eller som du kan gjøre karriere i, og lære fra gulvet. For hvis du har med deg den erfaringen, så er du mye visere, og du vet hvordan du kan behandle ansatte på et senere tidspunkt. Og det er ikke sikkert alle dere som ser på her nå har lyst til å bli ledere eller bli entreprenører. Men poenget med denne videoen her, det er å lære deg allerede nå å
vær litt kritisk og ikke tro at det en sånn gitt greie at alle må gå på skolen og at alle må få seg en utdannelse og alle må nå kom det mye varsler her, så jeg ble litt forstyrret, men alle må gjøre ditt og datt. Du må ikke det, vet du hva? Jeg vet om så mange mennesker som har gått på skole, har en viss utdannelse, har en viss jobb innenfor det feltet. Men de er ikke lykkelig. Er ikke det som poenget da, at vi skal leve gode liv og ha det bra med oss selv? Jo, det er det. Så ta et steg tilbake. Ta et lite pust tilbake. Og tenk deg om. Føler jeg at jeg passer inn i den bobla? Er det det som tjener livet mitt mest, å gå på skolen og få meg en utdannelse da? Jeg tok ikke høyskoleutdannelse før jeg var 5-6-20 år. Da var jeg klar. Det ikke sikkert at du klar nå heller. Så hadde jeg kunnet skrudd klokka tilbake og gjort om noe, så er det det at jeg ikke hadde gått på videregående rett etter ungdomsskolen. Og heller tatt det året å få mer fred med meg selv, og kanskje hatt en deltidsjobb for eksempel, og brukt tid på å finne ut hva jeg virkelig ville da, i stedet for å, ja, jeg ble pushet av mine foreldre, du må gå på skolen, dette har jeg sagt til dem, dette skal ikke jeg gjøre med mine barn. Nei, la dem få lov å kjenne litt etter selv, og vi må lære oss å stole på oss selv da, fordi kanskje så er det sånn inni deg at du føler at det ingenting du vil, det ingenting som kommer til å tjene deg? Og det en ting jeg hater? Det hater, jeg bruker ikke det ordet så ofte, men jeg hater, det er å kaste bort tiden min. Så sånn jeg ser det, hvis du tvinger en 15-16-åring til å gå på videregående, som absolutt ikke vil gå på videregående, så er det å kaste bort tiden et helt år av det livet til den personen. Så hva tenker du nå da? Ikke at det nødvendigvis ble noe klokere, men bare en siste greie da. Hvis du har ambisjoner da, om å gjøre det stort, kanskje bli en gründer, en entreprenør, en leder, drive et selskap, sånne ting. Det er ingenting i veien for at du kan bruke tiden din nå på å jobbe en deltidsjobb og lære deg de skillsettene altså, du trenger for å kunne bli det senere. For jo mer erfaring du har fra bunnen av da, la oss si at du har lyst til å gjøre karriere i hotellbransjen, for å si det sånn. Så hvis du begynner som en resepsjonist og har ambisjoner om å stige oppover etter hvert, så lærer du deg hvordan systemene fungerer, du lærer deg hvordan din sjef da, altså leder, behandler deg, og du kan implementere de skillsettene til den lederen, og så kan du, ikke sant, komme oppover. På fritiden din så kan du studere hvordan være en god leder. Det finnes masse videoer på det. Hvordan tenke som en entreprenør, hvordan kan man behandle mennesker slik at de vokser, for eksempel. Utrolig viktig. Masse bøker også. Så ikke tro at det er noe gitt sannhet. Hvis du ikke vet hva du vil, så er det ikke noe som er galt med det. Hvis du ikke vet hva du vil. Og hvis du har foreldre som pusher deg, så vis dem den videoen her. Mm-hmm. Og spør dem rett ut. Hadde du syntes det vært greit at jeg hadde pushet deg inn i en jobb i et år, som du absolutt ikke ville? Jeg tror ikke det. Ok, det var det jeg ville si. Så bruk YouTube, det finnes utrolig mye bra der. Søk på for eksempel Mindset, Evan Carmichael. Evan Carmichael, føler han. Han dekker nesten alle suksessfulle folk, hva de snakker om, hva slags mindset du skal ha, og så videre. Så kan du følge de han deler om etterpå. Hvem av dem som resonerer med meg? Fordi du må vite, eller du må kjenne etter da, hvem er det som resonerer med meg? Men han dekker så veldig mange, så derfor vil jeg nevne han. Evan Carmichael. Alright, masse kjærlighet til deg, og lykke til på ferden. Ha det!